Det er jo ikke skummelt i det hele, det. Jeg forstår ikke hvorfor at de tror det kan være skummelt. Jeg har hørt at de heller er der spøkene på ordentlig. Jeg har rått han med gått ned der og sove i kveld. Skal jeg ikke ta opp i turen ned? Oh, yeah.